In today's video, we're going to talk about this car and this guy, the owner. Hva heter du? Bjørn-Tore heter jeg. Hvor gammel er du? Jeg er 39. Hva bil er det du har bak deg her? Her ser du en 980-modell Golf Rallye. Golf 2? Golf 2. Disse kom med G60. Og... G60, 160 hester, firehjulstrekk og bredere skjermer. Sånn Audi Sports Quattro look. Litt mer ur, kanskje. Ur-Quattro mener jeg, ja. Selvfølgelig. Mm. Så du har helt klart en veldig bilinteresse. Hvor tid startet? Hvor lenge har du holdt på med bil? Bil har jeg nok holdt på med siden rundt 2000. Så i 22 år nå, ja. Straks 23? Ja, 22 år. Og hvor tid fikk du lappen? Den fikk jeg den dagen jeg var 18. Og da kjøpte du din første bil, hva? Da lånte jeg bare en Mazda 929 av min far. Men jeg hadde vel noen prosjekter antageligvis stående den dagen. Litt sånn så nå. Ja. Det har ikke forandret seg. Nei. Hvor tid kjøpte du Golf 2? Har det alltid vært... Golf 2, det ble den dagen jeg så en rallygolf. Første gang. Hvor tid var det? Det var i 2001. Ja. Så da, kort tid etter, så ville du gå i gang. Hvor så du den da? Den var det en kamerat som hadde. Og han hentet meg i Fyllingsdalen og skulle kjøre meg hjem. Når jeg så den bilen, så var det bare... Da tenkte jeg bare at sånn må jeg ha. Første gang du så en rallygolf, så... Fikk du sitte på i en rallygolf? Ja, og den bilen var ikke på norske skilt. Den var riktig farge, den var svart. Det gikk vel ikke mer enn noen måneder. Så gikk jeg opp til han som hadde den bilen, så sa jeg at jeg skal kjøpe bilen din. Så sa han nei, den er ikke til salgs. Så sa jeg, men her er 35 000, så den skal jeg kjøpe. Og da sa han bare, ja, det er greit. 35 000? Ja. Så den har økt greit i verdi da? Kanskje ikke akkurat den bilen, men de bilene har jeg det da. Ja. Den gangen var bilen komplett, det er han ikke i dag. Men jeg har han enda. Så, ok, men denne, så du kjøpte, og da var du 18-19. Så da har du hatt et par rallygolf opp igjennom? Jeg har hatt noen. Jeg har hatt 8 stykk. Så det er egentlig Rallye Collector? Det har jo vært det. Jeg har samlet noen. Den rallygolf nummer 2 som jeg hadde, den hadde jeg når jeg møtte madammen. Og det var den bilen hun la merke til. Hun så ikke meg først, hun så bilen. Ok, så hun har god smak. Hun har god smak. Hun har også hatt en av de rallyene da. Den er hvite, sant? Hvit VR6. VR6, var det turbo? Nei. Vanlig, men det var den 2.8. Ja. Og den som er bak deg her nå, den kjøpte du i 2017. Da var jeg egentlig på et luftkjølt treff i Ål. Og så møtte jeg han som har restaurert karosseriet og begynte på understell og andre deler. Og han har jo også tidligere bygget en Golf 1 og har gjort bra arbeid på den. Og så visste jeg at han hadde gått mer over til luftkjølt, så jeg møtte han på det treffet der. Og så litt ut på sene kvelden så kom jeg i snakk med han, og så sier jeg, du, den rallygolfen din, den må jeg kjøpe. Og da var han helt klar for å selge den bilen. Et par dager senere, da sendte jeg melding til han, så sa jeg at nå skal jeg på tur til Trysil, så på vei hjem så kommer jeg inn og ser på bilen. Og dagen etter det igjen, så var bilen kjøpt. Og så hentet jeg den hjem i deler, eplekasser, sånn som jeg ofte kjøper biler. Så denne var et... Var det interiør i den? Nei, det var bare skalle. Det eneste som var montert i bilen fortsatt når jeg hentet den, det var ledningsnettet, og det hang bare rundt rattstammen. Kveilet opp og pakket i plastikk. Eller så var det bare stål. Når du kjøpte den her, så satte den inn her. Han ble stående en stund på lagring, og så bestemte vi oss for, eller meg og en kamerat, bestemte oss for at vi skulle til Vørta si i 2020 med denne bilen. Det var jo mye som gjorde at ikke det ikke ble Vørta si i 2020 da. Covid spesielt så gjorde at det ble kansellert. Da merket jeg at skuldrene sank egentlig ganske godt når det ble kansellert, for det var fortsatt mye igjen. Mm. Men det ble kastet på med arbeidstimer og penger for å få det klart. Og det er egentlig derfor bilen er såpass komplett som den er. Men det gjenstår jo en del fortsatt da. Fikk du med komplett motor? Drivlinje, alle paneler. Altså, det som var sagt var at bilen skulle være 99% komplett. Men det var en del deler fortsatt som skulle restaureres.
motoren var splittet, så bunndel for seg og topp for seg, men det skulle bare være å sette det sammen. Så når jeg skulle begynne å gjøre klar motoren for å sette den i, så satte jeg motoren, altså blokken, i et stativ og skulle tørne den, men den stod bomfast. Det var ganske kraftig slitekant, så det var egentlig tydelig at det var bare å glemme. Så den motoren den ble tatt helt fra hverandre og maskinert og satt sammen igjen med G60 PG-stempler, som er 180 mm, og med nye ringer til de. Det er en 1H-blokk som er båret opp til 180 mm. Originalt så er den 80,6. For det er 1H-blokken som er original? Ja, den er levert, altså den er laget til rally. For den homologeringsbilen. Mm. Men de er også levert med PG, som er samme som stod i Corrado og Passat og Jetta. Så den motoren, den er fra topp til bunn? Alt ja. Nytt? Alt er skrudd fra hverandre? Alt har vært fra hverandre, ja. Toppen er pulverlakert, der er nye tetninger. Det er originale deler, men jeg måtte bytte ventiler, for de var såpass slitt. Der er slipt nye seter, det er vel originale fjærer som står i. Der er en trimkam som står i fra Schrick. Og så er det, nå står det et Schrick-toppdeksel på, men det kommer til å bli montert originalt igjen da, med pulverlakk. Og så er det G-laderen i utgangspunktet, den er vel original, men det er litt mindre ladehjul på. Enn originalt? Ja, enn originalt. For å få litt mer trykk. Det blir en programvare tilpasset det da, når bilen skal opp og gå. Så du fikk med hele drivlinjen, bakstillingen og alt? Ja. Alt var med. Men alt var i deler? Alt var i deler. Alt var av bilen? Ja, og det var i deler. Ja. Det var drivakslingene, de var ikke gjort noe med. Jeg mener, noe av hjulstillingen, i hvert fall foran, husker ikke bak. Men det var en del deler som måtte pulverlakeres, og ja, bremser og forskjellige måtte restaureres da. Er det bremser, kaliper, er det originalt? Det er originalt. Så det er 280 mm ventilerte skiver foran. Med standard 60 kaliper. Men jeg har planer om et annet understell. Fordi jeg har valgt andre hjul som gjør at jeg må ha 5 på 100. Det blir egentlig VR6 forstilling og bakstilling. Så det som står her nå som er ferdig og pulverlakert, det skal av. Så jeg må på med nytt. Det har jo egentlig, det har vært litt vanskelig å skaffe, men det har jeg fått tak i. Det blir VR6 bakstilling også. Da blir den litt bredere. Så blir det BVS RS fra Golf 3 VR6 i standard dimensjon. De venter jeg fortsatt på. Jeg har blitt lovet at de skal komme i januar, men jeg har ventet over 2 år, så jeg håper de kommer snart. Hva skal du bruke bilen til når du er ferdig? Er det barnebil? Nei, dette blir en ren kosebil. Ren solskinnsbil. Isbil. Det var med et originalt rallyinteriør. Det var sportsetene. Jeg fikk tak i Recaro, det er det jeg sitter i nå, med rallytrekk. De sto faktisk i en annen rød rally som jeg hadde, som jeg plukket ut setene fra. Og så har jeg også fått tak i Recaro A8, som jeg har vurdert om jeg skal sette i. De er samme farge som bilen, men de har ikke rett til trekket. De må trekkes om. Ja. Ja, jeg vil gjerne gjøre det hvis det blir brukt. Tanken her har vært rød og svart. Så det blir dørhåndtaker fra Porsche. De blir i sort. Det er vel 944, tror jeg, som har de. Mye brukt på Golf 1 og Golf 2. Og så har jeg bygd om tenningslås, så det blir samme nøkkel på alt med Porsche emblem. Ellers er det egentlig bare hjul og senk. Enkelt. Det som gjorde at det ble G60 oppi her, var egentlig bare det at vi måtte ha noe som jeg ikke trengte å gå på biltsynet med. Det var bare å få det i, få en EU-godkjent, og så kjøre til Østerrike. Tanken min når det kommer til motor er at det må alltid være noe annet. Det er jo mange valgmuligheter da, men jeg har det jeg trenger for å bygge en 16 VG60, og det blir nok antageligvis det i denne. De tror du klarer en 250, kanskje 300. På disse her så er det Syncro 4-strek originalt. Det blir det nok å beholde her også, for enkelthets skyld. Og ja. På en 16 VG60 så trenger du ikke halvdeks. Det er for øvrig Pelican diff foran og bak på denne. Det var noe jeg hadde fra en annen rally. Hvor tid skal du få deg at bilen er ferdig? 2020. 2020? Det var jo tanken da. Ja. Nei, og så var det jo flere grunner til at det stoppet opp da. Men nei, jeg har faktisk ikke rørt noe særlig etter at Vertasi ble kanselert. Og så har jeg ventet på de hjulene, og det har vært litt sånn showstopper for i det hele tatt å gidde å gjøre noe. Fordi felgene kjøpte jeg i England, og de skulle pusses opp av han jeg kjøpte de av, og leveres da klar til bruk.
Men i og med at jeg måtte vente så lenge, så har jeg rett og slett bare ikke giddet å gjøre klart understell, ingenting. Det var jo en tanke at de skulle være klar sånn at jeg kunne få bilen klar til et biltreff da, en sommer. Og så ble det ikke, og da var det sånn, nei, da hadde jeg ikke styr med det. Vi kan bare avslutte med, du har jo litt andre biler. Hva biler er det du har nå? Du har en til rally? Jeg har en rally til, ja. Det er den første jeg kjøpte. Den har du fremdeles. Så den har jeg hatt i 20 år. Så har jeg Porsche 911 C2 964. Og så har jeg en... Den er senket på luft med OZ Futura. Og den andre rallyen du har, den er original? Den er original foreløpig, men den er jo litt nedplukket og den har vært litt delebil opp gjennom årene. Den er etter planen den som skal bli det grommeste av de da. Så der lukter jeg på litt motoralternativer da, men jeg er veldig fristet av RS3-motoren. Den er kul, ellers kanskje VR6 Turbo eller ja, noe som har litt kick. Det blir nok en ala den. Altså det blir nødt til en boltrestaurering, men det skal være over the top. Jeg har en Caddy MK1, den også er planen mest sannsynlig bare en 16 V. Med enten gasser eller throttle bodies og luftsenk. Jeg har jo noen jetter coupé, de har jeg ikke hatt så lenge. Den ene har understellet som skaper den, så det er en bil som er ombygd til 4Motion. Jeg kjøpte den, ja. Den, ja. Og så har jeg... Du har to biler som du restaurerer for en kompis. Ja, jeg har en Caddy pickup, Caddy MK1, som jeg restaurerer for en kamerat. Den blir lik for... Den også er Tornado rød. Så de skal matche. Og han har også en rally, så han har kjøpt av meg da. Den også skal bli Tornado rød. En gang. Men den kommer nok han til å bygge selv. Har du BMW-en fremdeles? Ja, jeg har to M3-er. E30 M3. Så det er jo der skjermene går litt igjen. Den ene er omsøkt godkjenning til N54. Så det er en 3 liter twin turbo som skal nede der. Og så har jeg en som er ombygd til S50 B32. Så det er E36 M3. Så den bilen er så å si ferdig. Men den er ikke godkjent enda den heller. Det er også en ombygd bil. Liker de best ombygd. Jeg merker det. Så nevnte du når jeg kom inn her i dag at du hadde et skall stående ute her. Ja, jeg har det er en Golf 2. Det er en 1,6 i utgangspunktet, men tanken her var noe 1,8 turbo ombygging. En enkel 180 hester. Ja, og så har du noe i et annet skrullokale. Ja, der har jeg... Ja, hva er det jeg har da? Ja, jeg har... Det er jo en Audi 80 Bastard. En S2 sedan i utgangspunktet da, som er godkjent ombygget til RS2, så den har fått nybygd motor. Den er god for, eller forhåpentligvis 500-600 hester en plass. Så har du en Fire and Ice? Ja, den er solgt. Så den er... Hva er den da, ikke? Nei, den er solgt. Så den holder bare på å ferdigstille. Den skal også godkjennes med 1,8 turbo. Nå kan vi kanskje lage... Stedet går i orden, så kanskje vi kan lage noe ut av rent eller hjørt med andre biler. Ja. Jeg måtte telle her, for det var en som spurte. Jeg pleier å telle når noen spør. Nå har jeg 16 biler, så det er noen å velge. De fleste er prosjektbiler, og så har du... Ja, det er to bruksbiler da. Det er jo transportet til 5. Av 16, så er det to bruksbiler. Ja. Jeg har kanskje mer enn to bruksbiler. Jo, det kan jeg. Nei, det er transportet til 5. 2,5 TDI 4Motion. Og så er det A6 2017, C7 facelift, det er 2 liter av disse, K2. De er ikke originale de heller? Nei, transporten den er senket og tunet, og så er det A6-en, den er jo tunet med Revo, og så er det RS6 interiør, karbonfiber og sort tak. Selvfølgelig. Og senket med breier felger. Så nei, de er ikke originale. Nei, men da takker jeg for det, at jeg fikk, ja. Høre litt om rally-kollektoren. Mm. Har du Instagram? Ja. Du har lyst til å nevne? Det har jeg. Det er Mr. Rally. Har jeg tenkt på alle bilene da? Nei, hva sier jeg?